1814, Miraklenes år. Det en dramatisk, spennende bok om året 1814, da vi vant vår frihet, hvor den norske befolkningen gjennomgikk det ene eventyret etter den andre, den ene overraskelsen, krig, fred, undertrykkelse, og vi gikk inn I året som en del av et enevelde, og var regjert fra København, og vi gikk ut av året med en selvstendig nasjon, med egen nasjonalforsamling, egen regjering, og seilet frem som den mest demokratiske stat I Europa, med den mest revolusjonære og radikale grunnloven I noe land. Den dag I dag så vi besnæret over hvor mye som skjedde, samtidig som vi må erkjenne at den norske befolkningen I 1814 var en fattig, utarmet, sultne befolkning med kjempestor arbeidsløshet og et næringsliv som lå med knekket rygg. 1814 I seg selv en roman. Det en bok med farverike hovedpersoner, som både prinser og konger og hærførere og folk som på randen av hunger og sosial elendighet. Og dette har jeg forsøkt å fortelle på en populær og farverik og kontrastrik måte. Så jeg håper I hvert fall at jeg har skapt en bok som vil innføre en hel nasjon I eventyret 1814.